Oh, et mysterium. Ha, det liker jeg. Det sikkert masse sånn deduksjon å finne ut hvem som morderen. Men, dette ikke et samarbeidsspill. Det mot hverandre. Så det jo enda mer interessant. Hvem klarer å finne morderen først? Mystery, Motive for Murder. A game by Bruce Glasgow. Jeg vet ikke hvem det men spillet fra Mayfair. Og vi sjekker ut innholdet. Det Eska typisk Mayfair. Det ikke den beste kvaliteten, så jeg lurer på hvor bra det kommer til å bli. Men vi ser. Hello. Ok, noen har blitt drept. Horace har blitt drept. Men av hvem? Det mange mistenkte. For eksempel, Sheldon mistenkt. Og han kan da plasseres rundt omkring her. Akkurat nå, så plasser det fint sånn. For å se at de røde pilene peker mot hverandre. Så, han her, Sheldon, han har et hat mot han på en treer. Han hater en tre, fordi han skylder gjeld til han. Men, så har vi Violet. Hun er glad i motivet, fordi hun elsker inna til han. Ok, der har vi egentlig spillet. Det tall som skal legges opp mot tall, og så skal du bruke historien. Spillet kommer med flere scenarier, flere regler å spille på. For eksempel, helt i begynnelsen så spiller du kun med disse brikkene her, og etterhvert så kan du øke da med kort, av forskjellige typer kort også. Og du har også brikker her, og andre tokens, som brukes i de mer avanserte reglene. Og for å si det mildt, hovedreglene med spillet her, det er å legge tiles sånn at de matcher med tall, og håpe at du får det høyeste tallet. Fordi, skjønne, du har liksom et lik, og så skal du finne den mistenkte, eller du skal finne skyldige helst. Så du bygger opp det brettet her, etter hvert, så vil du ha, nå ligger litt feil da, feil orientering på disse her, men etter hvert så er brettet ferdig, og da vil det se sånn ut, med riktig orientering. Og da finner du ut at den som har mest total verdi, har da vunnet runden. Ikke funnet ut den skyldige, men bare funnet ut den som har gjort den som har mest motiv for å drepe. Og spillet er på en måte at du skal intervjue disse mistenkte, og du får poeng utifra hvor flink du er til å intervjue. Nå la jeg alt veldig feil her, men disse pilene skal da ligge sånn, og så skal du summere opp de forskjellige verdiene. Det er sinnssykt abstrakt. Det finnes ikke dediksjon her. Det er bare å legge tiles, det er bare å summere opp tall, ferdig. Det er hovedspillet. Og det er fryktelig, fryktelig kjedelig. Det er fryktelig tilfeldig. Du går rundt bordet, du har ingen kontroll på hva som skjer til din tur igjen, avhengig av mange spiller der. Og det er flaks. Ren, kjær flaks. Så, da går vi videre til neste nivå, med litt kort og sånt nå. Hva gjør det for noe med til spillet? De avanserte reglene, de tilbyr da å spille med forskjellige roller, altså forskjellige typer detektiver som er ute og ettervasker. Og de gir noen visse egenskaper som de andre spillene ikke har. Ellers så har du kort som sier at nå endrer du elementet her, eller du har en motsatt, eller det er kort som sier, aha, nå gjorde jeg noe annet med det. Fremdeles så er spillet abstrakt. Du har kort som kan manipulere det som eksisterer her, og sabotere for andre og gjerne øke litt for deg selv i tillegg. Det er samme spillet. Det er akkurat samme spillet. Når jeg ser en sånn eske som heter her, Mystery, Motive for Murder, på baksiden så står det et spill for sleuths, altså, du vil... Jeg blir litt sur, jeg gjør det. Dette her, spillet her, det lover så mye kult, og så er det bare abstrakt. Tegningen er litt sånn kjedelige, du kan se på baksiden på tiles hva som er mann og dame, for det er forskjell på kvaliteten der. Skikkelig dårlig produksjon, egentlig sånn sett. Og... Jeg kan ikke anbefale spillet her. Det er så abstrakt, det er faktisk dårlig også, for det er så ubalansert, og det er ikke noe måte du kan virkelig gjøre det bra her, antall du tar flaks med kortene som du får. Og antall spillere bestemmer også litt på hvor mye flaksen innspiller. Spillet har en liten ting som hjelper litt, og det er faktisk solo-modus. Det er litt utfordrende der, og du har litt kontroll, du har litt oversikt, og du har litt flaks der også, men du har i hvert fall nok kontroll til å prøve å gjøre det beste ut av den situasjonen du har. Så solo-modus er på en måte det eneste jeg kan si er greit med spillet her. Ellers så kan jeg ikke anbefale det i det hele tatt. Dette er ikke et bra spill. Nei, sorry. Så ok, det var Mystery, Motive for Murder. Jeg skjønner, mitt mysterium er hvorfor dette spillet ble publisert i det hele tatt. Det er et mysterium for meg. Og ja, motiv for mord, motiv for å ødelegge esker. Nesten fristende, men ok. Det var altså et spill her. Uansett,
takk for at du så på. Jeg håper at jeg ser deg igjen I neste episode. Og en liten ting til. Hvis du har lyst til å hjelpe til med prosjektet her, så gjør en liten bidrag eller kommentar på hvordan jeg kan forbedre det. Så sjekk inn på her på patreon.com. Og så håper jeg å få støtten for det, men det helt frivillig selvfølgelig. Ok, takk for nå.